Hei sann! Europa, det er en verdensdel. Nå skal du få lese om fem land i Europa og se flaggene deres. Hellas Danmark Spania Tyskland Storbritannia Hovedstaden i Storbritannia er London, og språket er engelsk. Hovedstaden i Danmark er København, og der snakker de dansk. Hovedstaden i Tyskland er Berlin, og der snakker de tysk. I Hellas er hovedstaden Aten, og der snakker de gresk. Hovedstaden i Spania er Madrid, og språket er spansk. Superdupert å reise! Det kan være veldig spennende. Kanskje du får reise på ferie til et av disse landene en gang?